grann ferdig med en lang, lang valgkamp, men det noe du har reagert på. Ja, jeg synes TV-debattene ble veldig rotete. Jeg synes alle snakket I munnen på hverandre, programlederne satte ikke klare nok grenser, og det var stort sett kaos på alle debattene. Du mener vel egentlig at du hadde vært en mye bedre debattleder selv, det ikke det du prøver å si? Jo, ved hjelp av klare og tydeligere debattregler så mener jeg at vi skal få en ryddere debatt. Ok, da skal du få lov til å invitere til debatt. Hjertelig velkommen til Alvorlig talt med Henrik Todesen. Dagens tema det oljeboring I Lofoten og Vesterålen, og jeg har med meg to debattanter. Ingeborg Gjærum, leder I Natur og Ungdom, og Per Sandberg, nestleder I FRP. Og hvorfor denne oljeboringsdebatten så viktig? Lofoten og Vesterålen et av de mest sårbare... Beklager, Gjærum. Hvis du skal ha et innlegg, så må du ha en finger I været. Okay. Ja, da har Sandberg den retteste fingeren, så da kan du begynne. Og du får ha et innlegg på 20 sekunder fra nå. Ja, da vil jeg bare slå fast med en gang at for Fremskrittspartiet sin del så det med oljeboring I nord. Jeg vil bare si, Gjærum, at hvis du ønsker å ha en replikk, så tar du to fingre I hver. Vær så god, Sandberg. Ja, det jeg prøver å si at for Fremskrittspartiet så prøver vi å slå fast at oljeboring I nord vil være det beste. Og der var tiden din ute. Ingeborg Gjærum, du har en replikk. Den negativ eller den positiv? Den negativ. Den negativ. Da må du ha erteposen. Vær så god. Det lett for Per Sandberg å si at det forsvarlig å bore etter olje I Lofoten. Du må holde et negativt, en negativ replikk, men ikke direkte til motdebattanten. Da må du gjøre det tegnet, det Sånn ja. Vær så god. Det lett for Per Sandberg å si at det forsvarlig å bore etter olje. Du har fortsatt erteposen, og da må du holde et negativt innlegg. Da tar jeg den, siden du har brutt den regelen to ganger. Her får du munnkurv. Den starter nå, og Per Sandberg, du får automatisk erteposen. Vær så god. Det betyr at jeg kan videreføre mitt budskap om Spørsmål tar vi etter debatten. Vær så god. Ja. Ja, da prøver jeg igjen å fullføre det som jeg startet. Der tiden ute, og munnkurven din opphevet, Gjærum. Vær så god. Ja, for fjerde gang så prøver jeg igjen å si det at oljeboring I nord, det vil være... Bare, ja, Gjærum, du kan jo be om replikkstaven hvis du ønsker det, som overstyrer erteposen. Da kan du be om enten vanlig replikkstav eller en gullreplikkstav. Gullreplikkstav. Du tar gullreplikkstaven. Det lett for Per Sandberg å si at det Beklager, forsvarlig med Der var tiden ute for gullreplikkstaven. Den går ut. Gi meg erteposen, Per Sandberg, så bytter jeg den med den vanlige replikkstaven. Og du får ordet. Da kan jeg ta replikk. Spørsmål tar vi til slutt. Takk. Vær så god. Ja, men da prøver jeg I stedet også å fullføre at oljeboring Jeg må bare avbryte deg der og si at beklager, men ikke så mye kroppsspråk da det avbryter Per Sandbergs innlegg. Men du avbrøt med kroppsspråk mens han hadde pinnen. Det betyr at du får erteposen. Vær så god. Lofoten og Vesterålen. Og der sier vi takk for alvorlig talt I dag. Det får bli siste ord. Vi tilbake neste uke. Jeg Henrik Todesen.